Fluent Fiction. Fluentfiction.org. Sola skinte gjennom de store vinduene i klasserommet i Røros. Den lyse sommerdagen kastet lys over de historiske tømmerhusene utenfor. Inne i rommet satt Lars, Solveig og Eirik. Det var den siste dagen før sommerferien. Alle forberedte seg på å presentere sine prosjekter. Lars hadde jobbet hardt med prosjektet sitt om kobbergruvedriftens historie i Røros. Han ønsket å gjøre inntrykk på læreren og klassekameratene. Likevel kjente han en klump i magen. Han var nervøs og fryktet å skuffe. Han så på notatene sine. Hendene hans skalv litt, men han hadde lagt hjerte og sjel i arbeidet. Det var mange i klassen som stirret nervøst på hverandre mens de ventet på tur til å presentere. Solveig og Eirik satt ved siden av Lars og kunne se bekymringen hans. De ga ham et oppmuntrende smil. «Du klarer dette, Lars», hvisket Solveig. Eirik nikket enig, «Vi er her for deg». Da det var Lars' tur, reiste han seg sakte. Det føltes som om alle øyne var rettet mot ham. Han kunne høre sitt eget hjerte slå høyere enn klassekameratenes hvisking. En del av ham ville helst spørre læreren om han kunne få mer tid, men han visste at dette var øyeblikket. Lars tok et dypt pust. Han så mot Solveig og Eirik. Deres oppmuntring ga ham styrke. Med noen få skritt sto han foran klassen. «Hei, jeg heter Lars, og jeg skal fortelle om Røros, stolte historie med kobbergruvedrift», begynte han, med en stemme som ble sterkere for hver setning. Bildene på tavlen viste de gamle gruvene og arbeidsfolkets harde liv. Lars forklarte hvordan gruvearbeidet hadde formet både byen og dens mennesker gjennom tidene. Underveis i presentasjonen kjente han at nervene langsomt løsnet. Læreren lyttet med interesse og nikket anerkjennende. Når Lars avsluttet, var stillheten i rommet kort. Deretter kom applausen. Solveig og Eirik var de første til å klappe, og snart gjorde hele klassen det samme. Læreren smilte. «Flott arbeid, Lars. Du har virkelig gjort ditt for å bringe historien til live for oss». Lars tok et øyeblikk og pustet ut. Han hadde klart det. Han følte en ny styrke vokse inn i seg. Ved å møte frykten sin hadde han lært noe viktig om seg selv. Den lyse sommerdagen fortsatte utenfor, men inne i klasserommet føltes det som solen skinte ekstra sterkt for Lars. Let's take another listen. Here are today's vocabulary words. First in Norwegian, then in English. Skinte. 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 Shown. Historiske. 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 Historical. Tømmerhusene. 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 Log houses. Presentere. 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 Present. Kobbergruvedrift. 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 Copper mining. Inntrykk. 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 Impress. Klump. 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 Lump. Skalv. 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 Trembled. Oppmuntrende. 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 Encouraging. Hvisket. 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 Whispered. Slå. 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 Beat. Pust. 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 Breath. Styrke. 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 Strength. Bildene.
bildene, bildene, Images. tavlen, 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 Board. formet, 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 Shaped. løsnet, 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 Loosen. nikke, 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 Nodded. applausen, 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 Applause. klappe, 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 Clap. smilte, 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 Smiled. puste ut, puste ut, puste ut, Breathe out. frykt, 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 Fear. stillheten, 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 Silence. stålte, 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 Proud. prosjektet, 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 Project. harde liv, harde liv, harde liv, Hard life. arbeidsfolkets, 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 Workers. kort, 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 Brief. anerkjenne, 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 Approve. Fluent Fiction. Fluent Fiction. Fluent Fiction. Fluentfiction.org.